Hei, jeg heter Kristian Gunnerud Maurstad og har gått på Hartvig Nissen, musikkdans og drama. Har hatt nesten 2 år i Forsvaret. Det var vanskelig å bli skuespiller i Forsvaret, har jeg merket det. Så da måtte jeg ut derfra, og dette er første mulighet til å søke her. Jeg skal spille en monolog fra Peer Gynt, Mor Aases død. Angsten min ligger i å ikke være fornøyd med meg selv når jeg går ut. Mer enn redselen for å ikke komme videre. Nei, det var gøy. Og de smilte, de tok meg imot da, sånn varmt, som jeg ønsket at de skulle gjøre. Så det var lettere å finne plass på scenen enn det jeg trodde. Så det er positivt. Altså, man er jo innstillt på å søke flere ganger, uten tvil. Nå er jeg ferdig nå er det ikke mine hender lenger. Så nå er det bare å vente spent til 13.